Jeppe Alexander Mo, gratulerer så mye, for du har skrevet en avtale med Stabæk. Hvordan er det? Det er veldig gøy. Det er noe jeg har drømt om veldig lenge. Så å klare det nå er jo noe jeg er veldig stolt av og veldig glad for. Og jeg gleder meg veldig til dette året her. Du er en lokal gutt. Hvor mye betyr det i den store sammenhengen? Du har faktisk vært her på kamper opp igjennom og fulgt de idolene dine. Hvor stort er det å spille for Stabæk? For meg er det veldig stort. Jeg har sikkert vært på kamper siden jeg var 2-3 år gammel, og har vært i Stabæk nå i rundt 8 år. Så det å faktisk spille på det høyeste nivået, da, som jeg har sett alle de stjernene som du nevnte har spilt på, er jo veldig stort. Hva skal Jeppe bidra med i Stabæk? Jeg håper jo selvfølgelig å bidra i denne sesongen. Jeg skal jobbe hardt, fortjene en plass, og så får vi ta det derfra. Men for meg så blir det viktig å få en veldig god preseason nå, hvor jeg jobber hardt og står på, og overbevise trenerne om at jeg er god nok.